Tre partiledere har lyst på statsministerjobben, men hvem som stikker av med seieren, det er fremdeles høyst usikkert. Vi legger regjeringskabal. Slik ser altså dagens regjering ut. Erna Solberg er statsminister, og med seg i regjering så har hun Guri Melby og Venstre. Hun har også med seg Kjell Ingolf Ropstad og Kristelig Folkeparti. Og dette danner altså en mindretallsregjering her på Stortinget. Og så har de med seg et samarbeidsparti, det er Sylvi Listhaug og FRP. Og det hjelper da regjeringen til tider med å få gjennom saker på Stortinget. Men som du kan se her, så har ikke Erna Solberg så veldig gode kort på hånda. Fordi både Venstre og KrF ligger an til å havne under sperregrensa. Så det kan altså bli vanskelig for Erna Solberg å få denne kabalen da, til å gå opp. For på venstresiden så ser det langt lysere ut. Dersom meningsmålingene stemmer nå, så vil Jonas Gahr Støre og Arbeiderpartiet ha muligheten til å danne en flertallsregjering dersom de samarbeider med Trygve Slagsvold Vedum og Senterpartiet. I tillegg til SV og Audun Lysbakken. Men selv om det ser lyst ut her, så er det et drama som kan ødelegge dette prosjektet. Fordi Jonas Gahr Støre og Arbeiderpartiet er klare på at de er den klare statsministerkandidaten i dette valget. Men så har Senterpartiet og Trygve Slagsvold Vedum også kommet på banen og sagt at de også er gira på den jobben. I tillegg så har Arbeiderpartiet lyst til å danne regjering sammen med både Senterpartiet og SV. Men Senterpartiet har sagt at de er ikke gira på å ha med seg SV i noen regjering. Så her er det et realt trekantdrama gående. Men det er flere kort igjen i denne kortstokken, og de kan absolutt være med på å avgjøre dette valget her. For både Miljøpartiet De Grønnes Une Bastholm og Rødt Bjørnar Moxnes, de ligger an til å kunne gjøre et brakvalg. Og dersom de skal velge en statsminister de har lyst til å støtte, så har de sagt at det må være Jonas Gahr Støre. Men de har ikke lyst til å sitte i noen regjering. Dermed så kan Jonas Gahr Støre danne en mindretallsregjering og ha støtte fra partiene rundt seg. Men dersom Jonas Gahr Støre skal ha flertall på Stortinget, så er han nødt til å ha med seg Trygve Slagsvold Vedum og et noe kravstort Senterparti. Det betyr at selv om det ser veldig mørkt ut for høyresiden, så kan Erna Solberg da beholde makten, men da er hun avhengig av at denne gjengen her ikke blir enige om et regjeringsalternativ. Men så er det viktig å huske da, samme hva den gjengen her har lyst til, så er det du som bestemmer. Godt valg!